Jeg går på forskerlinjen på veterinærstudiet. Det vil si at i tillegg til å ta veterinærutdanningen, så får jeg være med på et forskningsprosjekt. Mitt prosjekt går ut på å se på sammenhenger i data på en sykdom som rammer mange arter og mennesker. Sykdommen heter osteokondrose. Den kommer av skader i vekstbrusken, noe som kan føre til halthet. I tillegg så har jeg tatt statistikkurs som jeg trenger for å analysere dataene. Forskningen jeg gjør kan forhåpentligvis forebygge osteokondrose slik at færre dyr får det. Jeg vil anbefale forskning til de som er nysgjerrige, de som vil bli spesielt gode på noe, og til de som vil komme med nye løsninger. Jeg vil bli veterinær fordi min forskning kan bidra til bedre dyrehelse.